Det blir hans første møte med øya, hvor en mann brutalt drepte 69 mennesker for 4 år siden. En terroraksjon som rystet hele verden. It's been 4 years since the massacre that took place here. That was a human tragedy. It's a human interest story. So we're here to see what has happened in the last 4 years. Han var bare en av journalistene i det store pressekorpset. Mediefolk fra store deler av verden hadde tatt turen da AUF åpnet for en omvisning på øya i dag. Det er jo veldig stort for oss at det er så mange interessert i den lille øya vår. Men selvfølgelig så er det jo en alvorlig undertone med det. Hele verden så til Norge i 2011 og hvordan vi svarte. Asim jobber for BBC Arabic, en TV-kanal som lager nyheter for Midtøsten og millioner av muslimer i Europa. Norway is not one of those countries that, you know, much happens. It's quite fairly, you know, a quiet place. So it was such a shock for something like this to happen in Norway. You know, mass killing at that scale. For muslimene er en hvit islamfientlig terrorist ganske kontroversiell og setter sterke følelser i sving hos seerne hans. Previously people were talking about Islamic extremists, you know, people in Al-Qaeda and other groups who've been engaged in terrorist activities. But this time you had someone completely different. It was a native, it was not an immigrant. And a lot of people wanted to understand. Og omvisningen på Utøya har gjort inntrykk på den garvede reporteren. I find the experience quite moving and I'm glad that I've come here, so now I understand more about it.